Det er noe bedre borte der. Det er noe bedre borte der. Vi må dit, Odd, folkens, og det går rett over. Det er også bedre rock. Oppfordrende, vi må bort dit, vi må bort dit. God dag alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake. Mitt navn er Fredrik Eleanor Oving, og i dag så tilbake med en splitter ny episode av De Magiske Øyene, en serie som dere tar ekstremt godt imot, altså det er ekstremt stor pris på. Akkurat nå så er vi inne på den her villager-øya, og i forrige episode så sa jeg nemlig at det her skulle da liksom bli min primary island, eller liksom hovedøya. Men nå så har jeg bygget meg over til øya her, og den ser ut som er mye bedre til å bruke som en hovedøy. Den ser ekstremt bra ut, og den er superfin. Og hallo folkens, se her, ser dere ikke hva jeg har på nå der? Ser dere ikke virkelig på hva jeg er på spill med? Yes, det er nemlig Shaders. Hva synes dere egentlig om det? Ser det bra ut, eller ser det født ut? Jeg synes i alle fall, det ser kjempebra ut i alle fall å spille med Shaders. Det ser rett og slett nydelig ut. Så ønsker dere at jeg skal ta og spille med Shaders. Da kommer jeg sikkert til å ta av skal vi se her nå, Cloud, så kommer jeg sikkert til å ta av skyene, sånn som det her. Eller så tar jeg på skyene, akkurat som jeg skal ta og gjøre nå. Det er selvfølgelig fancy. Shaders, og så off. Og da er vi tilbake til vanlig Minecraft. Jeg skal ta og vise dere litt på hvordan det ser, vanlig Minecraft ser ut. Oi, det ble veldig, veldig uvant. Det ble ekstremt uvant også. Men det er sånn her vi er vant til, vet vi. Det er sånn her vi er vant til vanlig Minecraft. Selvfølgelig. Men som sagt, så bygger jeg meg oppover her. Jeg har ikke bygget meg helt over til øya, men jeg bygger meg opp hit. Og så hopper jeg ned, rett på stien her nå. Så ser jeg litt på hvordan det var over her. Og det så ut som en kjempebra øy. Der ser jeg også at det er mer øya her og der og soppøy og hele pakka. Så akkurat nå så skal jeg ta og bygge meg til toppen, eller fremme ladder og sånn. Så skal jeg ta og bygge meg over til øya, for da ser jeg litt på hvordan den er og hvordan den ser ut. Så der på toppen er det for høyt. Jeg tror det var akkurat da. Praktisk. Vi må sikkert ned en eller to blocks, tenker jeg. Det er vel, ja, det er vel det her som nok. Kjempebra, da er det bare å ta og bygge seg over. Forresten så tok jeg med absolutt, eller jeg tok ikke med, men jeg tok absolutt alt av cobblestone som var igjen. For nå er vi ekstremt lav på cobblestone. Det er helt sykt. Men nå i alle fall, ser dere litt på hvordan denne øya ser ut. Den ser mye bedre ut i alle fall å lage et stort hus og begynne et måte sånn, kan du si vanlig. Eller kan ikke si vanlig da, men bygge liksom på en måte en øy her da. Eller en liksom et hus og ha litt dyreliv og den er ganske stor i alle fall, som dere sikkert ser. Her er også kyllinga også. Jeg mener det var en grisa så her også. Vet du, det var noen grisa i treet borte der. Jo der da, der er en gris. Kjempebra, men i alle fall, vi har enda ikke funnet gulrøtter eller noe sånt enda, så det må vi gjøre. Og her ser dere enda mer da. Her er en fossefall, her er skipet som er supersimpel bra til. Der har vi nå obsidian land med en liten øye der. Har vi noe flere der? Her har vi en liten øye dit. Her har vi dessert, her har vi mushroom. Her er vi også en spiral av noe slag, et eller annet, jeg vet ikke, det så ganske rart ut. Her er vi også en spennende øye også, kjempekult. Og jeg tror det her kan bli ekstremt spennende på å se hva vi kan ta og lage her og utnytte nye her til da. Jeg har vel laget absolutt alt av veier, så det er vel ikke å bekymre seg for jeg jobber faktisk ekstremt mye off-cam. Dere har ingen ansett på hvor mye å jobbe off-cam. Og jeg begynner snart å bli lei av å jobbe med off-cam. Nei, det skulle jeg ikke si på cam. Neida, jeg begynner ikke å bli lei av det her selvfølgelig, men det er litt sånn kjedelig å bygge dere bruen altså, det er ikke artig i det hele tatt. Det tar ekstremt lang tid, og her er en serie som jeg ikke vil juks på, eller vet du. Nå glemte jeg selvfølgelig å ta med my beef jerky and that kind of stuff, ikke sant? Nå ble jeg jo selvfølgelig vant med Modern Warcraft også. Nå var jeg jo super vant til Shadersen, siden jeg spilte med dem i sånn 2 minutter, og så ble jeg jo super vant til det. Men det går bra, det går veldig bra. Vi må også ta med alle dem her også. Nå må vi ta og gjøre, for vi må lage et charm table, og da trenger vi bøker. Og hvorfor skal vi ta og lage bøker, hvis i alle fall det er bøker her? Det skjønner ikke jeg. Tar meg bare absolutt alt av bøker jeg kan få tak i. Skal vi se, og jeg har mer bøker her. Mer bøker her, det var ikke. Enda mer bøker i huset der. Hallo, mer bøker. Nå kommer bøkeinspektor Fredrik, som skal ha bøkeren tilbake. Nei, det var ikke noe bøker her nå. Nei, det var ikke det. Ok, men da får vi vel ta og kjappe på og springe tilbake til hovedøya, som jeg faktisk, vi ser den ikke, vet du. Der har vi farmingøya. En ser så langt unna. Å, fy flate. Jeg trodde ikke den var så langt unna, altså. Jeg vet at den var langt unna, men så langt unna. Seriøst. Var den så langt unna? Skjer vi noe?
Ja, jeg begynner å nærme seg til det skjer noe. Jeg må selvsagt ha mat og noe, så må vi ta og finne en kjøttsopp som overhovedet mulig. Og der har vi selvfølgelig øya våre nå. Alright, sweet, da har det tatt noen minutter til vi endelig tilbake. Jeg måtte gå hele veien derifra opp dit og der, og så ja, det var helt forferdelig. Her har vi masse kua, masse søva. Og her er vi tilbake til tingene våre. Vi får ikke mye opp absolutt alt sammen. Vi må bare ta med det som vi har mest bruk for. Litt apple og litt kull, så må jeg ta øret av dem her. For dem trenger vi ikke, eller jeg kan ta og ha den siste her, for det skal jeg ta og ha. I alle fall frem til nå, one trapdoors, rot leaves, cobblestone wall, arrows, cobblestone wall, det jeg må ha med, sticks trenger jeg ikke, wax sapling, det kan være, nei vi trenger egentlig ikke det, wheat trenger vi, hva mer trenger vi egentlig, dirt kommer dere til å ha med, faktisk, det tror jeg ikke skal si, men her, wooden trenger vi ikke, trenger ikke kiste eller, string, spider eye, seeds kommer vi til å ha med, ellers, ikke så veldig masse, er det, de her kanskje, stone samsa, men den kan bytte ut, den kan vi ta bytte ut med en stack med dirt, og så er vi ganske ute å gå ut i det. Alright, back on track, da er vi endelig tilbake. Hvor lang tid tok det her nå? Sikkert 3-4 minutter, ser det som. Det tok lang tid å gå, altså. Daven, det er ikke noe sånn teleport eller noe sånn transportsystem her, altså. Dette tar tid. Fy flate. Ok, da er det bare å stappe inn i absolutt alt i kista. Vi har vel så å si plass til alt sammen, og så er det egentlig bare å ta og kjøre på. Hvordan huset skal være, det er jeg litt veldig usikker på, fortsatt. Men jeg kommer til å signe i singleplayer. Det kommer til å bli et vanlig, stygt hus egentlig. Men greia er at jeg har lyst på et veldig fint hus. Jeg tenker jeg skal ta og kombinere huset mitt egentlig med å være et... Under så har vi masse storageplass, vi har masse plass til kista, og på toppen skjønte det å være litt som på en måte sånn penthouse, for å si det sånn, med en veldig fin stue og soverom og hele pakka, så vi skal gjøre det litt grann sånn, kan du se, vi skal ta og gjøre det litt grann sånn, inspirert av det daglige, da. Hva er det egentlig denne øya her skjuler? Det er jeg veldig, veldig spent på. Akkurat nå ser det som absolutt ingen verdens ting. Jeg kan godt være jeg bare blind i at den bare er sånn her. Det er sikkert heller ikke noe spennende på øyet her, med mindre jeg må ha lagt en eller annen kiste på toppen av det. Det er jo ganske klassisk hva de bruker å gjøre også. Så vi tar og går opp og sjekker det, men frem til nå ser det som en helt vanlig øy. Og det er jo ganske kjedelig da. Altså, hallo, her er det så finne en kiste med masse spennende greier. Og det var det ikke. Dette var ikke en spennende island heller. Det var en veldig kjedelig og veldig, veldig basic island. Skal vi... Åh du! Den har jeg connectet med... Det er noe bedrock borte der! Det er noe bedrock borte der! Vi må dit, og det er supergrens, og det går rett over... Det er også bedrock. Åh, for flate, vi må bort dit. Så spennende, så spennende. Dette blir jo bare nyere og nyere øya der her. Dette er jo spennende, dette er så spennende. Jeg digger det, altså. Jeg elsker det. Det blir så utrolig spennende. Ok, jeg klarer sånn helt seriøst ikke å vente lenger. Jeg må bare ta skynde meg bort den bedrocken som var der. Det var også sugarcane der også, som er kjempebra. Nå begynner det å regne, og det er jeg ikke happy for. Hallo, jeg er ikke glad i regn. Ikke helt tatt. Åh, her er pumpkin nå. Ja, pumpkin seeds. Så kan jeg lage pumpkin pie, og da blir det. Wow, nå skjønner monsteren, vet du. Nå skjønner de. Ok, vi må tilbake. Vi må lage oss seng. Dette går ikke. Nå får jeg panikk. Dette går ikke. Vi får en pumpkin da. Og så har vi melona rett under oss der. Det må få til. Men, nei, jeg skal ikke dø. Jeg skal ikke dø. Spring, spring, spring. Fredrik vil ikke dø. Åh, nå er det alt for mange. Det er alt for mange. Det er så mange her nå. Dette går ikke. Jeg skjønner å dø. Nei. Ikke drap meg. Vær snill. Hva skal jeg ta og gjøre? Hjelp meg! Nei. Ha det vekk! Nei! Nei! Gjennom blokken og greier også! Nei! Vet du hva? Og viser meg på senga. Nei, vi skal ikke ødelegge den. Vi må søv. Ok, vi har i alle fall respawnet, det gjør vi jo. Men nå er vi tilbake på starten. Åh, det er jo ikke noe artig i det hele tatt. Og vi har jo ganske masse også. Vi tar med senga og gjør vi, og så må vi ta og springe over. Eller kan vi ta med absolutt alt også med kiste her også. Nå ser vi faktisk er her da. Det var ikke med deg. Nei. Da må vi bare ta og springe tilbake. Det var jævlig søvd død også, men nå fikk vi tak i en seng i alle fall. Det er super, det er tommel opp.
Alright, da vi tilbake, back on track. Vi tar opp og plasserer ut senga her, og så har vi noen kister. Alle sammen skal inn i kisten her nå. Vi har pumpkin, noe som super nice, men jeg fikk aldri tida til å se på hva egentlig i alle dager var det som var der bedrocken borte der også. Jeg fikk jo, han creepers expert også, det ikke så veldig bra. Da får jeg ødelegge territoriet mitt, det går ikke. Men jeg fikk aldri til å se hva som egentlig var på den bedrocken der. Eller hva som hva er egentlig bedrocken der, hvorfor står den der? Er det et hus til, eller hva er det som er greia? Der har vi fått et ender... Et ender island da. Ok. Der har jeg en knapp, jeg skjønte at det var noen knapp eller sånn. En knapp her, det var det ikke. Men hva som skjer hvis jeg trykker på knappen her da? Skal vi prøve? Vi prøver. Ok. Vi blir teleportert. Se. Ok, så det her en teleport altså. Det nice. Så klikker vi her. Inn dit. Nei, der ser vi tilbake. Og her. Så er det en verden. Nei, hva hører jeg for noe? Er det her døret? Er det noe som skal åpne seg, eller hva? Er det en sånn teleportverden? Hva er egentlig greia? For nå har vi en åpnet seg, vent, du har en åpnet seg. Hva skjer vi hit, skjer vi? Ja, nå er vi på respiralen, eller hva enn det kalles. Nå er vi her jo. Ok, nå er vi på det skipet som vi snakket om. Så vi bygger opp det, og her var det jo ingenting spennende i hele tatt. Nei. Det var veldig spennende, men i alle fall vi må finne alle de her plassene. Og så er det her en teleport over, ikke sant? Det er det, og så er jeg her tilbake. Til jeg vil komme fra. Ok, stemmer. Vi fant seriøst en teleport. Det er nice da. Alright, men i alle fall, da tar jeg og avslutter episoden for denne gangen. Akkurat nå skal jeg ta og designe et lite hus som vi skal ta og bruke innpå her, sant? Også blir masse stilig. Vi skal ta og få denne her til våres hovedøy. Vi har også funnet en portal, så vi er sikkert å lage portalen at med... Vi er sikkert å lage huset at med portalen, så det blir veldig enkel transport for meg å komme meg frem og tilbake på øynene. Det var kjempebra at det var faktisk. Det var utrolig nice at det var. Det setter jeg stor, stor pris på at jeg har lagt det, så jeg ikke må gå på hver eneste øye for å komme meg dit. Eller må lage en bru fra en eneste øye for å komme meg dit, på andre ord. Så det super nice. Hvis du ikke tar en video, ta gjerne og legge en lag. Ta gjerne og kommenter på hva du ønsker å se at jeg skal gjøre på scenen her. Ta gjerne og abonner på kanalen min hvis du ikke har gjort det før. Og så får du ha en fantastisk fin dag videre. Ta gjerne og følg meg på Facebook. Ta gjerne og legge meg til på Snapchat. Og ta gjerne og følg meg på Instagram. Finn linker i beskrivelsen, så snakkes vi i morgen med en ny video. Ok? Ha det bra.